Får du poeng da? Ikke sånn sa han det nå. Ja, men han var jo kjempeholdig. Nei, vi har sagt at vi skal ikke snakke med barnevernet. Ja. Men barnevernet skal vel være alene her? Ja. Det skal være dere. Men du har snakket med makkeren min, sant? Her? Om hva... Nei, bare... Hva skal du transportere?